Ja, da, kjære venner som opptatt av en god førstelinjetjeneste i helse- og omsorgstjenesten i Norge, hjertelig velkommen til Helsedirektoratet, statsråd, statssekretær. Hjertelig velkommen. Og naturligvis også representantene fra alle samarbeidende instanser, og ikke minst de som skal legge fram resultater her i dag, fra EY, Vista Analyse. Jeg er litt usikker på om EY fremdeles er Ernst & Young, om det er det man sier, eller om det er EY. I disse Vy-tider er jeg litt usikker på liksom hva som er begrepene, men i tillegg da også fra FHI. Men til alle dere andre også, presse og alle interesserte, som er opptatt av at vi får en god førstelinjetjeneste. Og fastlegene og fastlegeordningen står jo veldig høyt på dagsorden når vi snakker om helsetjenester. Mye av det vi skal snakke om i dag handler jo da av naturlige grunner nettopp om fastlegene og om fastlegeordningen. Det er kanskje likevel ok å minne om helt innledningsvis at det handler om å få en god førstelinje for befolkningen og pasientene. Det er liksom det som er kjernen i det vi egentlig snakker om. En velfungerende fastlegeordning er en svært viktig faktor for å sikre gode forebyggende tiltak og god behandling av pasientene. Og det er mange forhold som virker inn på fastlegenes arbeidsdag og om denne ordningen er velfungerende. Vi i Helsedirektoratet, vi jobber med en rekke oppdrag som vil virke inn på fastlegenes arbeidsdag. Alt fra pilotering av ny legevaktsordning og primærhelseteam til finansieringsmodeller, registerdata og kvalitet i helsetjenesten. Utfordringen er jo delvis å forstå hva som er viktig og deretter å dimensjonere tiltakene. Det dreier seg om kompetanse, om oppgavemengde og prioritering, økonomi, organisering og ledelse. Resultatene etter EY og Vista Analyse sin evaluering og FHIs brukerundersøkelse er viktige fordi vi vet det er helt avgjørende at vi bygger våre fremtidige tiltak på kunnskap og gode analyser. Vi trenger kunnskap om hvordan pasientene opplever fastlegetilbudet. Vi trenger kunnskap om hvor skoen trykker og hva som trykker i skoen. Vi trenger kunnskap om hva de unge som skal inn i fastlegeoppgavene tenker fremover, og hva de forventer av en fremtidig helsetjeneste. Og vi trenger kunnskap om hva som skal til for at de erfarne allmennlegene blir i jobben sin, at de er motiverte til å stå i det løpet de har startet på. Jeg ser frem til presentasjonene og setter meg inn i rapportene og bidra til at vi kan i fellesskap forme tjenester og arbeidsvilkår slik at vi kan sikre en god førstelinjetjeneste med en god fastlegeordning som bærebjelke i primærhelsetjenesten. Dette er jo to oppdrag som er gitt delvis til Helsedirektoratet og til Folkehelseinstituttet. Vi skal først høre om det som ble gitt til Helsedirektoratet, men som vi da har valgt å gjennomføre gjennom et oppdrag til EY Vista Analyse. Så jeg vil be representanten fra EY og Vista Analyse komme først og presentere den første rapporten, og deretter Folkehelseinstituttet som kan presentere sin rapport, som da blir gitt, hvor oppdraget blir gitt direkte fra departementet til instituttet. Hjertelig velkommen, og antar at du presenterer deg selv. Det kan jeg gjøre, vet du. Ja. Det er kaffen din. Tusen takk skal du ha, Bjørn. Mitt navn er Finn Holm. Jeg har ansvaret for EY sin rådgivningsgruppe for helsesektoren i Norge. Det er riktig at vi tidligere het Ernst & Young. Det der EY er mer et branding-tiltak, som så mange andre. I dag så har vi gleden av å presentere nøkkelfunn fra vår rapport. Vi klarer ikke å dekke alt her i dag. Det er jo en rapport på 250 sider som blir lansert i dette øyeblikk, tenker jeg, som alle kan lese. Dette har vi gjort i samarbeid med vår meget gode samarbeidspartner som heter Vista Analyse. Vi har jobbet tett i den perioden med akkurat dette oppdraget.
Fastlegeordningen jo en viktig institusjon i det norske samfunnet. Den angår oss alle. Så vi veldig glade og vil takke for at vi fått lov til å gjennomføre det oppdraget. Det har vi gjort med en stor grad av ydmykhet. Oppdraget jo forankret i en kravspesifikasjon. Vi må si litt om bakgrunnen før vi starter på funnene, selv om jeg vet at det kanskje litt kjedelig, men helsedirektoratet vår oppdragsgiver, og det også en følge av det oppdragsbrevet som helsedepartementet ga til helsedirektoratet, og til dette oppdraget ble gitt til oss gjennom en offentlig anskaffelsesprosess. Så det sagt. Det opprinnelige oppdraget fra helsedepartementet var jo todelt, og som helsedirektøren har vært inne på, så det å se på brukererfaringen og pasientopplevelsene skal Folkehelseinstituttet svare for rett etter at vi ferdige. Og vår evaluering, eller den delen som vi har sett på, den handler jo om kvalitet i tjenesten, den handler om fastlegens arbeidssituasjon, den handler om kommunenes rolle, og den handler om fastlegens samhandling med andre aktører. For fastlegeordningen også underlagt en hel rekke, rekke formelle lover og regler og et rammeverk siden den ble innført i 2001, og det kjenner jo veldig mange av dere til. Men hensikten var å få til én innbygger, én lege. Man skulle få et stabilt forhold over tid, hvor primærlegen hadde god kjennskap til pasienten og dens historikk for å gjøre det bedre for samfunnsøkonomien. Fastlegen skulle ha en portvaktsrolle, som innebærer at pasientene ble behandlet på riktig nivå. Fastlegen skulle ha en koordinatorrolle, som innebærer at helhetsansvaret for pasienten ligger hos fastlegen, så fremst de ikke, eller vi, er i en institusjon eller innlagt i et sykehus. Og kommunens sørge-for-ansvar innebærer at kommunene skal sørge for at det forsvarlig legedekning og legetjenester innenfor sitt geografiske område. Hovedmodellen var basert på næringsdrift, men at man åpnet for andre modeller. Så kom litt tilbake til det. Så innenfor denne modellen som dere kjenner til, så prinsippet et basistilskudd basert på listelengde, aktivitetsbasert finansiering med egenandel betalt av pasientene. Før jeg går over til evalueringsspørsmålene, så vil jeg si at det skrevet mye. Det debattert mye. Det publisert mye kunnskap om fastlegeordningen siden 2001. Og vi opplever kanskje at den diskusjonen og debatten har blusset opp litt de senere årene. Og det vel derfor man også gjør en grundig evaluering og prøver å få fram et omforent faktagrunnlag. Og vi opplever vel at uenigheten har vel kanskje ikke alltid stått på faktaene, men uenigheten står om hvem som har lagd de og hvordan det har kommet frem, og så man selvfølgelig uenig om hva som den reelle statusen. Derfor så har vårt viktigste oppdrag i hvert fall forsøkt å være å skape et kunnskapsgrunnlag, et faktagrunnlag, som man kan være enig om. Gjennom å være en uhildet tredjepart, som kan skape et omforent faktagrunnlag, der kanskje i tiden fremover at vi kan bruke litt mindre tid på å diskutere status og bruke alle de gode kreftene i tjenesten til å fokusere på å finne gode løsninger for fremtiden. De tre evalueringsspørsmålene som vi har besvart, det jo om ordningen har hatt ønsket effekt over tid, hvordan de endrede rammebetingelsene har påvirket ordningen, sett fra ulike ståsted, og hvor stor grad dagens rammebetingelser bærekraftige, med tanke på dagens og fremtidens behov for allmennhelsetjenester i befolkningen. Statistikk og registerdata, som dere ser oppe til høyre side for dere, jo bakgrunnen for på en måte rammen av det vi har jobbet med. Og det samme litteraturstudier og gjennomgang av alt det som faktisk skrevet om fastlegereformen eller fastlegeordningen i en eller annen form. Men vi har også snakket med veldig mange i tjenesten. 262 i tallet. Og det har vi gjort for å få en god bredde i det utvalget, selvfølgelig. Det handler om å forstå og være der ute og se hva som skjer, og forstå hva som skjer, og hva som kan være forklaringsmodellene for de utfordringene som man står overfor.
Og da er det viktig med bredde, og kommunene er valgt ut på nøye kriterier. Det er nord, det er sør, det er øst, det er vest, det er store, det er små, det er fastansatte, det er næringsdrift, det er sentrale og usentrale. Nettopp for å få et best mulig utvalg som representerer totaliteten av landet vårt på en best mulig måte. Men også internt i kommunene, i intervjuene, så har vi jo prøvd å fange det samme mangfoldet, både gjennom å snakke med representanter fra hjemmetjeneste, omsorgstjenesten, de som har ansvar for utsatte grupper innenfor rus og psykiatri, for å få et så rett som mulig grunnlag som vi kan klare å skaffe oss. Vi har også dekket samarbeidspartner fra spesialisthelsetjenesten, selvfølgelig, inkludert somatikk, rus og psykiatri, fra sengeposter, fra poliklinikker, fra andre etater som samhandlingsansvarlige og praksiskonsulenter. Vi har også dekket NAV i de 25 kommunene vi har besøkt, nettopp fordi at man opplever at NAV, selv om det er litt på siden, så er det en viktig samhandlingspartner for fastlegene. Og den samme bredden har vi forsøkt å dekke i intervjuen med fastlegene. Vi har snakket med de som har vært fastlege lenge. Vi har snakket med de som har vært fastlege kort. Vi har snakket de som har vært bredt, men det blir litt feil. Men vi har snakket med de som driver næringsvirksomhet, fast ansatte, kvinner, menn, spesialister, ikke-spesialister, forskjellig alder og forskjellig geografi. Så vi har et bredt grunnlag i utvalget av de vi har intervjuet. I tillegg så har vi brukt tre store spørreundersøkelser. Og som dere ser av tallene bak meg, så er det er en veldig, veldig god respons. Hvis dere ser øverst på bildet mitt der, har vi sendt spørreundersøk til leger i spesialisering, altså LIS1-ene og medisinstudentene. Og av de vi klarte å få tak i, som i hovedsak holder til på Universitetet i Bergen og Universitetet i Oslo, så har vi 70% svart på spørreundersøkelsen. Og nesten halvparten av alle fastlegene som vi har sendt undersøkelsen til har besvart. Og 70% av de norske kommunene er representert med en eller flere representanter i spørreundersøkelsen. Det synes vi er ganske bra. Og det er jeg veldig godt fornøyd med. Og det fortjener også, i tillegg skal jeg si at alle de legene som er i LIS1, som vi har spurt, de har også vært igjennom sin kommunepraksis. Sånn at de har en viss, i hvert fall noe formening om hva de svarer på og hva de snakker om. Så interessen for å delta har vært stor. Men der skylder vi også en stor takk til Legeforeningen og Kommunenes Sentralforbund, fordi at de har hjulpet oss med å mobilisere og få tak i alle representantene ute i vårt ganske land. Og det har vært til stor hjelp, og det har jo sikret at det også er en stor faglig tyngde bak evalueringen. Så det vil vi si tusen takk for. Helt innledningsvis i denne fasen av evalueringen så etablerte vi også en referansegruppe som var bestående av representanter fra KS, Legeforeningen, Sykepleierforbundet, Pasientombudet, Pasientforeningen. Det var en kommuneoverlege, en samhandlingssjef og en helse- og rehabiliteringsleder. Dere, og jeg vet mange av dere sitter her i dag, har vært til uvurderlig hjelp i prosessen. Både for å løfte kvaliteten på arbeidet og gi innsikt i alle de tingene som vi trenger å forstå, og for forankringen som har skjedd ute i tjenesten. Så tusen takk til alle dere. Så skal vi gå inn på evalueringen. Og noen hovedtrekk som vi har valgt å ta ut her i dag. Og det første er at arbeidsbelastningen øker i fastlegeordningen, og situasjonen oppleves for mange som uhåndterbar. Kanskje ikke noe nytt, men i de som oppgir at de har den høyest belastningen av fastlegene, så sier 46% av de at de har en redusert livskvalitet, og de frykter at totalbelastningen går utover kvaliteten i pasientbehandlingen sin. Selv om vi ikke generaliserer disse funnene til hele populasjonen av alle fastlegene, men forholder oss til kun de som har svart, så er det fortsatt 1100 fastleger som går der ute og ikke har det helt bra med seg selv.
Og når det sagt, så det ikke sånn at arbeidsbelastningen seg selv må være utfordrende. Mange av dere som også sitter i rommet her jobber mye. For mange så går det helt fint. Men når du får følelsen at du ikke får gjort det som påkrevd, og spesielt alt ajourhold du må gjøre, alt du må følge opp, og du går hjem fra jobben og føler at du ikke får gjort det du skal gjøre, så blir det slitsomt. Det ikke nødvendigvis bare det de gjør, men det også det de ikke får gjort. Nye oppgaver og større volym er jo selvfølgelig en av årsakene, og det ikke en enkel oppgave eller en enkel ting som gjør det. Denne ordningen har jo pågått i 18 år, og utviklingen, det har skjedd mye utvikling på de årene. Og samhandlingsreformen kom i 2012 for å ta det først, og helt uavhengig om man mener at samhandlingsreformen er god eller ikke, så var jo hensikten at pasientbehandlingen skulle skje på det laveste effektive omsorgsnivået. Det er bra for pasienten, og det er bra for samfunnet økonomisk sett og pasientsikkerhetsmessig sett. Men utfordringen er jo selvfølgelig når flere skrives ut av sykehusene tidligere, som også er bra, og flere eldre lever hjemme, og institusjonsplassene bygges ned, så øker uansett oppgavene som tilfaller kommunene og fastlegene. Samhandlingsreformen selv anslo i sine dokumenter at det var behov for 2000 nye leger i kommunetjenesten. Den økningen har ikke skjedd. Og i tråd med digitaliseringen i samfunnet, så er det selvfølgelig et økende krav blant befolkningen også til å ha en digital kontakt med sin fastlege. Mange har jo det i dag, men flere og flere ønsker det, selv om befolkningen blir eldre, og som en konsekvens av det at vi får flere sykdommer, som også påvirker fastlegens arbeidshverdag. Og det gjør også at koordineringsrollen blir mer og mer krevende. Det er mange å passe på og mye å forholde seg til. Kanskje ikke mer enn det har vært, men kanalen åpnes og ting går fortere, og det går raskere i svingene enn det de gjorde før. Så fastlegene bombarderes jo på en måte med krav om tilgjengelighet og deltakelse i mange møter og i mange fora, for det er jo det som kreves av pasientene. Det er med hjemmetjeneste som har stadig flere behov. Det er flere kanaler som må betjenes, fra NAV, fra pleie- og omsorgssektoren, pleie- og omsorgsmeldingene, økte krav til e-konsultasjoner, krav fra spesialisthelsetjenesten. Det er mange ting som bygger på hverandre som gjør at dette her blir en utfordrende oppgave. Og disse tingene er jo bra for pasienten. Jeg tror ikke det er så mange som er uenige i det, men utfordringen er at volumet øker raskt. En annen ting som vi også ønsker å trekke fram i dag, det er at det er relativt få som ønsker å bli fastlege. Og det er flere som er på vei ut av fastlegeyrket enn det det var tidligere. I vår undersøkelse så er det disse 10%, de sier at de allerede har vært i kontakt med sin kommune for å komme ut av sin praksis. Så kan man si hvor reelt er det tallet. Fordi at noen flytter jo på seg, og noen ønsker jo også, kanskje av og til kan det være et pressmiddel for å få bedre betingelser og sånne ting, men det er likevel et økende antall leger som ønsker seg ut av sin praksis. Sluttetilbøyelighet er noe vi også har sett på. Hvis du ser på de som startet fastlegepraksisen sin i 2010, så sluttet 15% av forskjellige årsaker innen 4 år. Hvis du ser på de som starter i 2018 og gjør statistiske beregninger og fremskrivninger på det, så vil 50% av de som begynte sin fastlegepraksis i fjor slutte innen 4 år. Det er en krevende situasjon for fastlegeordningen. Som jeg startet å si innledningsvis, altså færre vil bli fastlege, er mye på grunn av de barrierene de opplever, de unge og de som er i spesialisering. Og vi snakker ikke bare med, det snakkes mye om generasjonsskifte. Men vi tror det er ikke bare et generasjonsskifte, men det handler like mye om en samfunnsutvikling. Dere har sikkert hørt om millennials og generasjon Z, som er våre barn og yngre, som skal ut i arbeidslivet,
som har helt andre preferanser og krav til hva de ønsker å få ut av karrieren sin, enn det jeg og mange av dere gjorde for 20-25 år siden. De vil ha mulighet til frihet. De vil ha mulighet til å stifte familie. De vil ha mulighet til å være sammen med sine barn. Kvinner og menn ønsker å hente sine barn i barnehagen. De vil være med på fritidsaktiviteter, og de vil ha et yrke med trygghet, økonomisk sikre rammer, som gjør at det er utfordrende å tenke seg at de kan bli fastleger i dag. Det er derimot flere som kunne tenke seg det, hvis rammene var lagt til rette for det. Og jeg skal bare vise dere én sånn graf i dag. Og det er, vi spurte disse unge menneskene, hva er det dere, dersom du som nyutdannet lege skal jobbe som fastlege, hvilken driftsform vil du foretrekke mens du gjennomfører spesialistutdannelsen i allmennmedisin? Og da sier 82% at de kunne tenke seg en fast avlønningsform i spesialistutdannelsen. Og så ser vi samtidig at hvis du, etter at du har fullført spesialistutdannelsen din, hva vil du foretrekke da? Og da ser vi at det har jevnet seg ut. Så at det handler ikke om modellen i seg selv, tror vi, men det handler om de mekanismene og tryggheten som ligger i en fast tilknyttet arbeidsforhold. Ikke nødvendigvis at du skal være fast ansatt et sted. For det er noen nyanser i det. Men det er likevel viktig å se at det er veldig mange som ser det som den største barrieren når de tenker på om de vil bli fastlege eller ikke. Og de vil ha trygghet i starten av karrieren før de tar på seg den forpliktelsen. Fordi hvis du har etablert familiesituasjon, har huslån, studielån, så skal du i tillegg låne penger for å etablere en fastlegepraksis, så er det mange som vegrer seg. Arbeidssituasjonen og rammebetingelsene har selvfølgelig konsekvenser, og kombinasjonen av dette og insentivsystemet sånn som det er i dag, gjør jo at det er lettere for legene å prioritere den enkelte pasient, ikke så lett å ta utvikling på samhandlingsnivå. Selv om man nå i oppgjøret i 2019 vel har fått en takst for samhandling, som sannsynligvis vil hjelpe på en god del av akkurat det. Fordi at i det øyeblikket du ikke er i din praksis om å gjøre noe annet, så taper du jo inntekter. Og systemet er lagt opp sånn i dag at det er større insentiver for korte og mange konsultasjoner enn de lange og krevende. I hvert fall sånn overordnet sett. Og det gjør at det blir vanskeligere å prioritere, for det er én ting vi er helt sikre på, at fastlegen er svært opptatt av pasientene sine. De er svært opptatt av å ta godt vare på borgerne. Men insentivordningene virker ikke, drar ikke alltid i den retningen, og det er et viktig poeng i fastlegeordningen. Kommunene de har jo sørget for ansvaret, jeg har vært så vidt inne på det, men de skal jo ivareta, de sier jo selv, at vi har virkemidlene, og vi har tilstrekkelige ressurser til å håndtere det sørge-for-ansvaret vi har, men det er under press. Spesielt på bakgrunn i rekrutteringssituasjonen. Og kommunene må bruke ekstra midler for å få det til å gå opp. Og så er det jo disse 8-2-avtalene, som kanskje ikke alle vet hva er, men i rammeavtalen mellom Legeforeningen og KS så er jo det beskrevet, og det er jo praksis at man kanaliserer kommunale midler, frie eller omprioriterte, til fastlegepraksisen. Dette gjøres jo både for å rekruttere og beholde fastleger, og var i sin opprinnelse egentlig ment for utkantstrøk, hvor det var ekstra vanskelig med rekruttering. Til tross for de endringene så er det fortsatt en utfordring med rekruttering, og den kan ikke sies å være fiksa. Men det som er en større, kanskje utfordring er at dette også brer seg til større kommuner, og ikke bare er et problem for utkantkommunene. Så kommunene klarer å ivareta formalkravene gjennom for eksempel samarbeidsutvalg og den type ordninger, men de bruker ikke fastlegene godt nok i planarbeidet. Det blir til at man sitter litt for seg selv, kanskje. Og at kommunene også jobber fra dag til dag.
Og det nok et behov for kommunene å komme tettere på fastlegene i de stedene der det ikke er tilstrekkelig til stede i dag. For vi ser at mange av de som driver for eksempel næringsvirksomhet, da, når de driver sin egen praksis, og det går fint, og alt er på plass, så funker det veldig, veldig bra. Og legene er autonome, de får styre sin egen praksis og driver på, men det øyeblikket blir vanskelig, så trenger de også en hånd å holde i. Men det er litt vanskelig å snu seg til kommunen, kanskje, fordi at det tillitsforholdet som man skulle ha bygd opp over tid, kanskje ikke er etablert. Og da er det en lengre vei å gå enn der det samarbeidet er tettere i dag. Så, de store spørsmålene, eller de store svarene. Har ordningen hatt ønsket effekt over tid? Ja, på mange måter så har den det. Vi har god legedekning. Nesten alle innbyggerne i Norge er med. Ingen av de vi har snakket med underveis i evalueringen har sagt at fastlegeordningen som prinsipp er en feil modell. I DIFI sin innbyggerundersøkelse så skårer fastlegeordningen ganske høyt. Det tror jeg er på topp 10 i hvert fall. Men stabiliteten er på vei ned. Og rekrutteringsutfordringen er en trussel. Muligheten for å bytte fastlege er redusert, blant annet fordi det er flere åpne lister. Og tilgjengeligheten til tjenestene er fortsatt en utfordring. Det er fortsatt sånn at 36% av fastlegepraksisene sier at vi har ventetid på over 9 dager. Hvor kravet er 5. Såkalte felleslister finnes jo også rundt omkring i landet, og det fungerer jo mange steder, men det er egentlig i strid med intensjonen i ordningen. Har rammebetingelsene påvirket ordningen fra ulike ståsted? Ja, helt opplagt. Det er jo det jeg har snakket om til nå, og som dere kan finne mer om stoff om i rapporten også. Men det er klart, samhandlingsreformen, andre type endringer i samfunnet har jo ført til at spesielt koordineringsrollen for fastlegen har blitt mer krevende og vanskeligere å håndtere. Så er dagens rammebetingelse bærekraftig med tanke på dagens og fremtidens behov? Ja, ordningen er under press. Absolutt. Som vi har påpekt tidligere, så er det for få som vil inn i yrket, og det er for mange som går ut. På en eller annen måte så må det flere leger inn for å løse den utfordringen. Men det er bare en del av løsningen, kanskje, uten at jeg skal begi meg så mye ut på løsningen, men man må også se på andre måter kanskje å avlaste fastlegen på, i forhold til sitt oppgaveportefølje. Og som vi har vært inne på, så brukes det jo penger av kommunene og som ikke var ment å bli brukt på fastlegeordningen som sådan, så kanskje kan man si at i enkelte områder så er det også underfinansiert. Men det er ikke bare for de nye som skal inn i yrket som du må se på løsninger for å løse opp i disse utfordringene. Det må også gjelde de som er i stabile praksiser og som skal dra det her videre. Og vi tror at man fint kan se på andre modeller og løsninger de stedene der det er behov, uten at man rokker ved det gode idealet. For det er faktisk mange som er interessert i allmennmedisin. Det er en viktig samfunnsoppgave, og skal løses i et yrke som egentlig har en stor grad av autonomi, hvis de rette betingelsene er på plass. Og det er faktisk karakteristika som disse yngre generasjonene verdsetter når de skal se seg om etter en ny jobb. Så vi må rett og slett gjøre fastlegeyrket mer attraktivt. Tusen takk. Takk for det til Finn Holm, partner i EY, mens vi andre er partner i VY.
Dårlig spøk, men viktig tema. Det skal også belyses med pasienterfaringer, og Folkehelseinstituttet fikk, som Bjørn Gullvåg nevnte, oppdraget med å se på pasienterfaringer med fastlegene og fastlegekontorene, og har gjort det. Så velkommen til Hilde Hestad Iversen, som seniorforsker ved Folkehelseinstituttet. Ja, takk. Jeg skal presentere noen resultater fra en undersøkelse som vi har gjennomført om pasienterfaringen med fastlegen og fastlegekontoret. Og bakgrunnen for at vi har fått oppdraget er jo at vi tidligere har utviklet en metode for å måle brukererfaringer i denne populasjonen. Både et spørreskjema som har testet og validert, og en innsamlingsmetode som vi også har testet ut i en tidligere undersøkelse. Så fikk vi en ny bestilling fra departementet i fjor om å gjennomføre en tilsvarende undersøkelse om pasienterfaringer med fastlegen, med bakgrunn i de tidligere utviklet metodene våre, men med visse tilpasninger som er knyttet opp mot den bestillingen. Blant annet en del tilleggsspørsmål som var vektlagt som viktige, som også har gått inn i skjemaet, og det å kunne vite litt mer om de som bruker fastlegen sjelden, og se på ulike bakgrunnskjennetegn og se om det har noen effekt på erfaringene. Skjemaet vi brukte består av 47 lukka spørsmål. Vi har også en siste sideskjema der det er plass til fritekstkommentarer. Det feltet er delt i to, og det ene feltet så inviterer til å kommentere mer om erfaringene. Og i det andre feltet så spør vi om de har tanker om fastlegetilbudet i fremtiden. Vi har gjort innholdsanalyse av alle kommentarene, vi skal se litt på det. Og vi rapporterer da på alle enkeltspørsmålene i skjemaet, og i tillegg på 5 ulike områder. Der 4 av de 4 første her, er mer rene pasienterfaringer som går på struktur- og prosessvurderinger, mens det siste handler litt mer om utbytte av kontakt med fastlegen, som vi har kalt mestring. Og det resultatet vi viser på enkeltspørsmål og indikatorer er da vekta for at vi skal øke representativiteten til resultatet. Vi hadde en trefasemodell for å trekke ut utvalget vårt. Vi stratifiserte på type kommune og på størrelse på legekontor. Og vi dimensjonerte uttrekket sånn at vi satt igjen 7000 pasienter fordelt på 500 leger. Og dette er da voksne befolkningen. Vi trakk 5000 til et hovedutvalg som vi da skal presentere resultatet fra i dag. Men vi har også lagt til et tilleggsutvalg for å se på en hel elektronisk datainnsamlingsløsning i den populasjonen her. Kan være nyttig for etter nye undersøkelser. Hovedutvalget ble kontaktet da på stalt og kunne velge å svare både på papir og elektronisk. Det er standardmodellen vår for å samle inn data. Datainnsamling ble gjennomført fra slutten av november 18 og til mars 19, og vi hadde 2 purringer og en svarprosent i hovedundersøkelsen på 43. Den tabellen her viser resultatet for de 5 nevnte indikatorene. Og pasienten har jo svart på en skala fra 1 til 5, fra ikke deltatt i svært stor grad. Den er omregnet her fra en skala til 0 til 100, der 100 er best. Og vi ser her på gjennomsnittet at indikatoren som vi har kalt fastlegen, skal se mer på hvilke enkeltspørsmål det er snakk om, har da høye skåret på 78. Den indikatoren som vi har kalt tilgjengelighet har en skåre på 63 til sammenligning. Så skal jeg gå over på de enkeltindikatorene og litt av spredningen i svarene innenfor hver av de indikatorene. Og som dere ser her så består fastlegeindikatoren av 9 enkeltspørsmål. Det er mye som handler om relasjon til fastlegen, det handler om informasjon, det må henvise videre, vurdering av faglig dyktighet og så videre. Og her er det da prosentvise fordelinger på den 5-punkt-svarskalaen som nevnt tidligere. Og her ser vi at de spørsmålene som da er plassert nederst har jo da de beste skårene, og de som er plassert øverst har de dårligste skårene ifølge pasientene. Det nederste spørsmålet handler om fastlegen snakker til vedkommende slik at den blir forstått, og den nest nederste om fastlegen faglig dyktig. Og her ser vi at hvis vi slår sammen de 3 svarkategoriene ikke deltatt, i liten grad eller noen da, grad, noe som kanskje da er utgangspunkt for å tenke at dette er området for forbedring, så er det henholdsvis 9% og 11% som fordeler seg i de 3 svarkategoriene på de 2 spørsmålene. Hvis vi ser da på det spørsmålet som får lave skår på den indikatoren, så handler det da om informasjon om bruk og bivirkninger av medisiner. Og her er det da 40% som plasserer seg i de 3 svarkategoriene. Den som kommer nest dårligst ut her er om fastlegen har nok tid til deg, og her har vi 27% som svarer ikke deltatt i liten grad eller i noen grad.
Så skal vi se litt på den indikatoren som vi har kalt organisering og øvrige ansatte. Og her spør vi om pasienten mener at legekontoret er godt organisert, om øvrige ansatte er imøtekommende dyktige, om vi blir møtt med høflighet og respekt i resepsjonen. Og som vi ser så er det spørsmålet om hvordan vi møtte i resepsjonen som får noe bedre score enn de to andre. Det er 15% som svarer i de nevnte svarkategoriene. Og da er det opp til dere å være enkelt og vurdere hva man synes er området for forbedring, om da pasienten svarer ikke til helt at i liten grad i noen grad. Det kan være, det tenker vi kanskje er området man kan tenke på som forbedring. 23% svarer da at de synes at legekontoret ikke deltatt i liten grad eller noen grad er godt organisert. Så det er de tre spørsmålene som inngår i indikatoren, men i tillegg så har vi jo spurt om det med ventetid på venterommet. Og her er det 71% som har svart at de i noen grad, i stor grad eller svært stor grad, må vente utover avtalt tid på venterommet. I rapporten så får man angitt akkurat prosentvis fordelinger i de enkelte kategoriene. 36% har også svart at de i noen grad eller i stor grad i svært stor grad synes det er vanskelig å komme i kontakt med legekontoret på telefon. Tilgjengelighetsindikatoren består av to enkeltspørsmål, og den er vist i figuren. Og det handler om hvor akseptabel pasienten synes det er ventetiden for å komme til legen både vanlig time og timeraskt. Og for å vite litt om hva de egentlig vurderer da, så har vi jo da spurt over hvor lenge de må vente for vanlig time og for akutt time. Og svarene våre viste at 32% sier at de da må vente mer enn 2 dager for å få time raskt, og 36% må vente mer enn 1 uke for vanlig legetime. Og når vi da spør om den ventetiden er akseptabel, så er den på en måte beste scoren da, for å si det sånn. 35% svarer at ventetiden for å få time raskt, ikke deltatt i liten grad eller noen grad akseptabel. Og tilsvarende så er det da 54% som fordeler seg de tre svarkategoriene når det gjelder det med vanlige legetimer. Så her er det jo en del svar i de røde og gule feltene. Koordinering og samhandling består også av to enkeltspørsmål, og her spør vi om fastlegen samarbeider bra med andre tjenester som pasienten har behov for, og vi spør også om fastlegen koordinerer helsetjenestebudet på en god måte. Her ser jeg at fordelingen er ganske like. Det er omlag en fjerdedel av utvalget som plasserer seg i de tre nevnte svarkategoriene. Den siste indikatoren, som handler da litt mer om utbytte av kontakten med fastlegen, som vi har kalt mestring, består av tre enkeltspørsmål. Vi spør om kontakten med fastlegen gjør pasienten bedre i stand til å holde seg frisk, til å mestre helseproblemene sine, og forstå helseproblemene sine. Og det enkelte spørsmålet som da kommer best ut er knyttet opp mot det å forstå helseproblemene, og noe dårligere score på det å holde seg frisk. Her er det 45% som har svart i de tre svarkategoriene. Andre tema som blir løftet frem av departementet som er viktig, jeg har ikke mulighet til å vise dem alle resultatene, men tre enkelttemaer er det med utskrift av legemiddelliste, og tilgang på hjembesøk og tilgang på tolk. Og halvparten av utvalget svarte at fastlegen skriver sjelden eller aldri ut medisinliste når det da er endringer i medisinering. Vi spurte om de hadde hatt behov for hjembesøk, og 4% av utvalget sa at de hadde hatt behov for hjembesøk. Og av de så var det 62% som sa at de ikke hadde fått det tilbudet siste gang det behovet var til stede. Tilsvarende svarte 2 at de hadde hatt behov for tolk, og 72% av de fikk ikke tilbudet siste gang behovet var til stede. I rapporten så har vi satt av 5 sider for å oppsummere de kvalitative kommentarene. Som nevnt så var det 2 ulike felt, og her skal vi prøve å sammenfatte resultatene fra innholdsanalyse av de 2 feltene. Og i den første delen så ba vi som sagt om at de kunne skrive mer om erfaringene sine, kanskje ting som da ikke var spurt om i skjemaet. Og vi hadde 557 kommentarer som vi analyserte. Og da er vi jo primært opptatt av hovedtemaene og undertemaene som benevnte pasientene. Hva er det de skriver om? Vi så på om de var positive eller negative, de kommentarene som var gitt. Og analysen viste at ca. 32% var kun positive, 25% kun negative, og resterende var det enten en blanding eller nøytral, det vil si altså ikke noen vurdering av kvaliteten på helsetjenesten. Og vi ser at hovedfunnet fra den delen her er at det mange skriver om, hovedtema er det med tilgjengelighet og ventetid.
Om lag halvparten av kommentarene handler om det. Og de viktigste undertemaene, det som vi skriver mest om, er da ventetiden på legekontoret, tilgangen på både akutt og vanlig time, tidsrommet det er vanlig, mulig å få time på, og generelt om det med tilgang på kontakt. Og en del skriver om det med å bli henvist videre ved behov. Og mange skriver om hvor viktig det er det med kontinuiteten, og har en vedkommende fastlege som kjenner deg, men at de opplever at fastlegen har for mange pasienter, og at det kanskje er satt av for lite tid i konsultasjon. Det er en del relasjonelle egenskaper som er løftet frem i de kommentarene her, og det som er skrevet mest om, det er evnen til å lytte, ta pasienten på alvor og ta seg tid. Og i tillegg så er det en del som kommenterer med faglig dyktighet og evne til å kommunisere med pasienten. I del 2 så spurte vi om de hadde ønsket for fastlegetilbudet i fremtiden. Og her har vi analysert knapt 400 kommentarer. Og det er jo resultat som er ganske god korrelasjon med de foregående resultatene. Mange skriver mye om det med at det bør være flere fastleger, at fastlegene må få mer tid. Og de sier at med ordninger bør nok vedvare, og at det er en god idé å ha kontinuitet, men at de opplever at det er for lite tid. De ønsker seg bedre tilgjengelighet til timer og ulike typer kontakt. Det er ganske hyppig nevnt av pasientene, og særlig ulike alternative måter å ta kontakt på digitalt, men også på telefon. De har ønsket kortere ventetid, det ser vi også på, selvfølgelig på de kvantitative resultatene, bedre informasjon når det er forsinkelser. Og det er også en del som kommenterer at de ønsker mer sånn direkte dialog med fastlegen når de sitter i konsultasjon, at fastlegen ser mer på pasientene på skjermen. Så skal jeg kort prøve å oppsummere funnene våre. Som dere ser så er det jo veldig mange svar som befinner seg i de grønne feltene i figurene, og mange har jo veldig god erfaring med fastlegene sine. Og særlig gjelder det kanskje det å bli forstått, lyttet til og bli tatt på alvor, og vurderingen knyttet opp mot om fastlegen er faglig dyktig. Men jeg opplever at både det kvantitative og det kvalitative peker mot at pasienten synes at det er forbedringspotensial når det gjelder det med tilgjengelighet og ventetid. Og særlig gjelder det da ventetiden på venterommet, tilgangen på både akutte og vanlige timer, og tida som er satt av til konsultasjon. Takk. Og takk til deg for en presentasjon som også på dette området bare er en liten flik av de store rapportene som foreligger. Rapporten fra EU og Vista Analyse er på totalt over 300 sider, så det er lesning for flere netter og kvelder for de som måtte interessere seg, og det vet jeg det er mange som er. Vel, for å få et perspektiv inn mot dette, så har det så ønske og bedt om at vi skal få kommentarer, og den aller første kommentaren den kommer selvsagt fra vår fremste politiske ansvarlige, statsråd Bent Høie. Vær så god. Tusen takk. Veldig kjekt å se, og det visste jeg at så mange er interessert i dette arbeidet, og takk også til Helsedirektoratet for utført oppdrag, og EU og Folkehelseinstituttet for rapportene. Jeg er veldig glad for at vi nå har fått et grunnlag som vi skal bruke i å ruste fastlegeordningen for fremtiden. For vi har en stor og viktig jobb foran oss. Evalueringen den viser det som fastlegene har sagt i lang tid, at arbeidsbelastningen har økt så mye at mange nå opplever arbeidssituasjonen sin som uhåndterbar, og det gir absolutt grunn til bekymring. Jeg er også bekymret av at så få studenter og yngre leger sier at de ønsker å bli fastleger, og at 10% av de som er fastleger i dag vurderer å slutte. Evaluering slår fast det som både Legeforeningen har som inntrykk, og som jeg har hatt som inntrykk, at arbeidsbelastningen har økt etter at samhandlingsreformen ble innført. Når det gjelder brukererfaringsundersøkelsen, er det svært positivt at flertallet av brukerne har en positiv opplevelse av fastlegeordningen. Og det viser hvor viktig det er å videreutvikle og ta vare på formålet med ordningen. Men jeg mener det er grunn til å merke seg at pasientene gir uttrykk for at det er et forbedringspotensial når det gjelder tilgjengelighet.
Så synes jeg at det er et tankekors som vi er nødt til å ta med oss, at ordningen får best tilbakemelding fra den friskeste delen av befolkningen. De som har de største behovene, de som har psykiske helseutfordringer og rusavhengighet, har også de dårligste erfaringene. Og det er vi også nødt til å ta på alvor og gjøre noe med. Nå er vi i gang med handlingsplanen for allmennlegetjenesten som skal legges fram kommende vår. Og dette er jo en del av grunnlaget for dette arbeidet. Så jeg ser frem til å selvfølgelig sette oss enda mer inn i både evalueringen og brukerundersøkelsen. Og dette vil gi både departementet, Legeforeningen og KS et godt grunnlag for å diskutere og prioritere hvilke tiltak som vi skal sette inn for å løse disse utfordringene. Og jeg ser frem til samarbeidet både med Legeforeningen og KS om dette. I arbeidet med handlingsplanen har vi også vært veldig opptatt av at vi skal lytte til brukerne. Vi vil derfor også i løpet av høsten arrangere 3-4 innspillsmøter rundt omkring i landet, der vi også skal møte pasienter, brukere og leger i tjenesten. Dette vil gi oss ytterligere grunnlag for den handlingsplanen som vi skal legge frem for allmennlegetjenesten våren 2020. Vi har, som denne undersøkelsen viser, dårlig tid. Det er også derfor viktig for meg å si at vi har ikke ventet på evalueringen og handlingsplanen, men allerede satt i gang en rekke tiltak som vi har tro på og vil virke. Vi er nå godt i gang med etablering av ALIS-avtaler, både gjennom ALIS Vest og ALIS Nord, men også gjennom de nye ALIS-avtalene som vi ble enige om i årets oppgjør, og etableringen av ALIS-kontorer i hele landet, nettopp for å sikre en tryggere inngang i denne tjenesten som vi ser at de unge legene etterlyser. Vi har i år også blitt enige av å sette 50 millioner kroner til økonomisk støtte til de listene som har en mest krevende sammensetningen av pasienter, og innføre en samhandlingstakst som jo svarer til en del av de utfordringene som beskrives i evalueringen. Vi har satt av betydelige midler både i fjorårets og årets statsbudsjett for å gi kommunene ekstra midler til både rekrutteringstiltak og tiltak for å beholde fastleger som vurderer å slutte. Vi har satt i gang et samarbeid mellom helseregionene og Legeforeningen for å se på oppgaveglidningen fra sykehus til fastlegene, for å nettopp ta tak i det som mange fastleger har meldt om, en opplevelse av at sykehusene bruker fastlegene som sekretærer for sine oppgaver, og det sånn skal det selvfølgelig ikke være. Vi har satt i gang piloter knyttet til primærhelseteam, og skal i gang med piloter på legevakt, som også er et sentralt tema for å sikre en bærekraftig fastlegeordning for fremtiden. Og så har vi også gjort en rekke endringer som kanskje ikke så kom så godt frem i de diskusjonene vi har hatt, rett og slett fordi at det foregår i et annet departement, nemlig de sosiale ordningene for private næringsdrivende som også omfatter fastlegene. Siden 2013 så har vi gjort en rekke endringer som gjør at nettopp de felles sosiale ordningene knyttet til sykefravær, fravær ved barnsykdom, pleiepenger og en rekke andre sosiale ytelser har blitt bedre for de private næringsdrivende sammenlignet med det som var tidligere. Så det betyr at vi har et stort arbeid foran oss for å finne det som skal være fremtidens løsninger for å sikre en bærekraftig fastlegeordning i fremtiden, samtidig som vi også er godt i gang med mange viktige, konkrete tiltak som virker allerede og som skal få forsterket virkning fremover. Fordi dette er noe som ikke minst fastlegene selv har gitt beskjed om over tid, og som også har lyttet til, og derfor også har behov for sammen med Legeforeningen og KS å sette i gang tiltak nå. Så jeg vil ønske oss alle sammen lykke til med et utrolig viktig arbeid fremover. Takk. Og takk til statsråden. Det er jo sånn at fastlege
ordning av fastlegevirksomheten har mange interessenter og deleiere, og en av de viktige er jo arbeidsgiversiden, som har ansvar for å legge til rette for, og sikkert også strever litt med det. KS, representert ved områdedirektør for arbeidsliv, Tor Arne Gangsø, vær så god. Takk skal du ha, men jeg vil veldig gjerne ha en mygg. Det er mye enklere å snakke med en mygg enn å snakke med en mikrofon. Det tror jeg alle som har stått her har erfart. Takk skal du ha. En fantastisk start. Var det ikke fem? Det står 0-2. Ja. Da er vi på gang, vet du. Takk skal du ha. Da har jeg på vegne av KS behov for å takke for at EY og Vista Analyse og Folkehelseinstituttet har gjort et solid og viktig arbeid for oss. Rapporten den gir oss et godt grunnlag for kommende beslutninger, og jeg håper og tror at alle som har interesse i fastlegeordningen kan samles om det virkelighetsbildet som disse to store omfattende dokumentene tegner. Vi ser frem til å gå gjennom dette nærmere, og ikke minst vurdere anbefalingene som gitt. Men jeg vil likevel tillate meg å komme med tre områder som KS oppfatter som viktige utgangspunkter. For det aller første så må vi aldri glemme at fastlegeordningen er til for pasientene. Det grunnleggende spørsmålet vi må stille oss er hva som er viktig å bevare av en ordning, og hva som bør endres for å gi befolkningen enda bedre helsetjenester. Begge rapportene viser at kontinuitet og stabilitet i lege-pasientforholdet er den viktigste enkeltfaktoren for høy kvalitet i allmennlegetjenesten. Ifølge pasientene er det størst forbedringspotensial på tilgjengelighet, på informasjon om medisinbruk, nok tid til pasienten og koordinering og samarbeid med andre helsetjenester. Vi ser med bekymring på at pasienter med dårligast egenvurdert helse og pasienter som er født i andre land enn Norge har de dårligaste pasienterfaringene av alle grupper som er målt. Vi vil veldig gjerne diskutere disse funnene nærmere med organisasjonene som representerer pasienter og brukere, sånn at vi i fellesskap kan bidra til å videreutvikle en god helsetjeneste for befolkningen. Det andre som jeg har behov for å trekke fram er at det er kommunen som har ansvaret for at innbyggeren får en god og helhetlig oppfølging gjennom sitt såkalte sørgeforansvar. KS er opptatt av at kommunen skal ha nok handlingsrom til å ivareta dette sørgeforansvaret også i fremtiden, til å ivareta sørgeforansvaret sitt i fremtiden, og ikke minst å kunne lede tjenesten på en god måte. Evalueringen vi har fått, den viser at kommunen ivaretar sitt sørgeforansvar i veldig stor grad, og det er positivt å høre at kommunene også opplever at man har virkemiddel for å få det til, men det er ingen tvil om at kommunene opplever at dette koster. Det som er mest krevende er rekrutteringssituasjonen, og ikke minst det å lede en kompleks tjeneste som er avhengig av mange aktører. Fastlegen har en svært viktig oppgave og rolle som medisinsk faglig ansvarlig for den enkelte pasient, og det er avgjørende at fastlegen samarbeider godt med andre kommunale tjenester, som for eksempel hjemmetjenesten, rus, psykisk helse og NAV. Det er forskjell på hvordan kommunene kan håndtere dette. Kommunene har behov for å kunne organisere tjenestene ulikt, enten det er en distriktskommune eller en storbykommune. Og derfor så mener KS at kommunene må ha et stort nok handlingsrom til å kunne organisere og lede tjenesten sånn som det passer det enkelte lokalsamfunn best. Ledelse i en kompleks kommune, det handler mye om å få forskjellige yrkesgrupper til å jobbe sammen for å utfylle hverandre sin kompetanse, og ikke minst finne riktig fordeling av ansvar og arbeidsoppgave.
KS har lang og god tradisjon for å samarbeide med yrkesorganisasjonene, og det ønsker vi å fortsette med nettopp for å utvikle helsetjenestene i takt med endret behov. Vi må skape gode tverrfaglige fagmiljø og attraktive arbeidsplasser. Vi registrerer også i denne evalueringen at den viser at mange av medisinstudentene og LIS-legene har interesse for allmenn medisin. Det er veldig bra. De unge legene er opptatt av å ha et godt fagmiljø, økonomisk sikkerhet og ikke minst at sosiale rettigheter blir ivaretatt. Men de ønsker å bruke tida på faglige oppgaver og ha mindre interesse for den administrasjonen det krever å drive og eie et legekontor. Vi er nødt derfor å se nærmere på hvordan vi kan bidra til at de unge legene som ønsker å satse på allmennmedisin, at de gjør det, og at vi vinner konkurransen som vi er utsatt for med sykehusene. Til slutt så er det viktig for meg å minne om at det er statlige myndigheter som legger de overordnede rammene for fastlegeordninger, gjennom lover, forskrifter og ikke minst finansiering. Evalueringen slår fast at fastlegeordningen er underfinansiert, og at det haster med tiltak for å trygge bærekraften i denne ordningen. Dette er KS og kommunene helt enige i. Og ikke minst har jeg lyst til å understreke at Ipsos gjennomførte før sommeren en kartlegging som viser at hele 7 av 10 norske kommuner subsidierer fastlegeordninger med til sammen 440 millioner kroner hvert år utover det som ligger til grunn for ordningen. Dette gjør jo kommunene ene og alene for å kunne rekruttere og beholde sine fastleger. Kostnadene øker fra år til år, og antall kommuner som ser at det er behov for å gjøre dette er økende. Kommuneøkonomien er stram, og prioriteringene er vanskelige. Disse pengene tror jeg veldig mange kommuner gjerne skulle ha brukt til andre viktige tjenester. Avslutningsvis så vil jeg gjerne takke igjen for et godt utført arbeid. Vi er veldig godt fornøyd med det vi har fått. Vi tror at disse rapportene vil kunne hjelpe oss videre. Nå gjenstår den kanskje viktigste jobben, nemlig å se hva er det slags grep vi er nødt til å ta for og sikre en fremtidig og bærekraftig god fastlegeordning. Jeg ser frem til et godt samarbeid med alle involverte parter, både departement og ikke minst alle yrkesorganisasjonene og brukerorganisasjonene. Takk. Takk til Tor Arne Gangsø fra KS. Som dere vet så har dette arbeidet med fastlegeordningen skjedde i et såkalt trepartssamarbeide, hvor staten, kommunene og legeforeningen har vært de tre. Nå er det sånn at kommunesektoren er to, for Oslo kommune er utenfor KS-området. De kommer i neste innlegg når vi først nå skal høre på president i legeforeningen, Marit Hermansen. Vær så god. Tusen takk for invitasjonen, og jeg vil også takke EU for en grundig og viktig rapport. Det er viktig å vite hvor en står når en skal finne en vei ut av uføre. Rapporten er til tider dyster lesning. Den slår fast at situasjonen for fastlegeordningen er alvorlig. Den bekrefter alle de tilbakemeldingene og historiene vi har fått fra våre medlemmer, fra kommunene og fra pasientene. Rapporten konkluderer med at arbeidsbelastningen er for stor, og bruker faktisk ordet uhåndterbar. Alt for mange erfarne fastleger forteller at de vurderer et annet legeyrke. Samtidig sier de unge de etterlyser sosial, økonomisk og faglig trygghet. De ber om et godt nok utviklet sikkerhetsnett som gir deg muligheten til å få et familieliv og en jobb og dette til å gå ihop. Fredag så var jeg på ALIS-konferansen i Bergen. Der er det ikke lenger noen ledige plasser på fastlegenes liste i Norges nest største by. Og for å håndtere de pasientene som trenger hjelp, og ikke har noen å gå til, så mobiliserer man legevakten. Dette viser at når fastlegeordningen kneler, ja, så settes resten av helsetjenesten under betydelig press.
med direkte følge for pasientene. For disse pasientene har ikke lenger den pasientrettigheten det er å kunne velge sin egen fastlege. Situasjonen i Bergen er ikke unik. Den utspiller seg i stadig flere kommuner over hele landet. Rekrutteringsutfordringene har gått fra vondt til verre. Og det sier seg selv at dette kan ikke fortsette. Legeforeningen har i årevis stått på barrikadene for fastlegeordningen. Les vår utviklingsplan. Den situasjonen vi beskriver i utviklingsplanen får vi fullt ut bekreftet i dag. Både evalueringen og Folkehelseinstituttets rapport viser nok en gang at befolkningen holder fastlegen høyt. Dette er en tjeneste som både samfunnet og pasientene nyter godt av. Og så ser vi at pasientene ønsker seg mer tid og bedre tilgjengelighet for å møte fastlegen. Og mer tid til pasientene ønsker selvfølgelig også fastlegen. Så nå er tiden inne for handling. Vi må styrke det som har gjort fastlegeordningen til en suksess, nemlig møte mellom legen og pasienten. Kontinuiteten, den langvarige relasjonen, løftes også her fram som det helt sentrale. Som evalueringen så klokt sier, la doktoren være doktor. Gi fastlegen nok tid, rom og trygghet til å være en god fastlege for sine pasienter. Fastlegeordningen er 18 år i år, og i løpet av disse årene så har den gitt befolkningen og pasientene en helsetjeneste av høy kvalitet, uavhengig av hvor du bor i landet eller hva du tjener. Fastlegeordningen har levert. Men med tiden har nye oppgaver strømmet til, og enda mer ansvar er blitt overført til fastlegekontorene, uten at det har fulgt med tilstrekkelig ressurser. Det er ikke uten grunn at dagene på fastlegekontoret blir stadig lengre, og det er ikke uten grunn at EY i dag slår fast at ordningen er underfinansiert. Nå er det ikke lenger noen tvil. Vi må få på plass en forpliktende økonomisk opptrappingsplan. Midlene som har kommet til nå holder ikke. De merkes ikke ute på fastlegekontorene hos de 1100 fastlegene som sier at dette går ikke ihop. Vi kan ikke fortsette å ha fastlegeordningen på drypp. Nå må det komme et løft, og det må være i milliardklassen. Og dette ansvaret må regjeringen ta. Dere må få unge leger som sitter på gjerdet til å velge fastlegeyrket. Dere må få erfarne leger til å bli. Dere må skape håp og optimisme for fastlegeordningen. Og vi har ikke lenger tid på oss enn til våren. For det vi har fått vite i dag, det er at dette haster mer enn noen gang. Tusen takk for oppmerksomheten. Og takk til Marit Hermansen. Og så da Oslo kommune, som også deltar i trepartssamarbeidet, Johan Torper, medisinsk fagsjef. Vær så god. På vegne av Oslo kommune så vil jeg først takke for invitasjonen og anledningen til å kommentere rapporten. Og aller først så vil jeg berømme og takke både Folkehelseinstituttet og EY for to veldig gode rapporter som gledeligvis også peker i samme retning. Jeg vil derfor velge å kommentere rapportene samlet. Mye er bra, og en vesentlig begrunnelse for fastlegeordningen da den ble innført i 2001, var også å sikre spesielt utsatte grupper, som mennesker med rusrelaterte helseplager, skrøpelige eldre,
mennesker med psykiske helseplager og kronisk syke med sammensatte lidelser. De skulle få bedre utredning og behandling i primærhelsetjenesten, og rapportene peker jo på at fastlegens rolle som behandler, koordinator og portvakt for de som trenger det mest, i dag ikke er godt nok ivaretatt. Det vises også til at kommunene opplever det krevende å styre og lede fastlegetjenesten med dagens virkemidler, og samtidig er det klart at handlingsrommet og mulighetsrommet ikke utnyttes fullt ut fra kommunesiden, hvilket blant annet Kaupang-rapporten som KS lot utarbeide i 2016 viser tydelig. Samhandlingsreformen med en bred oppgaveoverføring til kommunens samlede helse- og omsorgstjenester, herunder allmennlege- og fastlegetilbudet, oppgis som en vesentlig forklaring på at fastlegeordningen i dag er under sterkt press. Oppgaveoverføring fra spesialisthelsetjenesten til kommunehelsetjenesten, den vil bare øke i fremtiden. Vi skal utrede, behandle og ivareta stadig flere og mer kompliserte pasientforløp. Og da samhandlingsreformen ble innført, så ble det stipulert et behov på ca. 50% flere leger, eller 2000 som det ble sagt. Legeårsverk i kommunene økte med totalt 12% fra 2014 til 2018, så vi henger altså etter. Pasientene mener at fastlegeordningen bør vedvare, men at det bør bli flere fastleger, de bør være lettere tilgjengelige og ha bedre tid. EY konkluderer med at vi i dag har for få leger, slik at vi må avlaste leger og eller styrke rekrutteringen. De sier at vi trenger tilstrekkelig mange som ønsker å være fastlege. Og her vil jeg også tilføye at allmennlegetjenester er mer enn fastleger. Oslo som eksempel har 200 ansatte leger utenfor fastlegeordningen og 530 fastleger, slik at det er flere måter å løse dette på. Så skal det selvfølgelig ytes tjenester av god kvalitet, og kommunene må være økonomisk og faglig i stand til å utøve ansvaret, sørge for ansvaret. Oppsummert, vi er selvfølgelig enige i at kommunene og FLO er kraftig underfinansiert i forhold til å vareta et sørge for ansvar, og spesielt etter innføring av samhandlingsreformen. Et eksempel, kommunene håndterer rundt 90% av all behandling og utredning i helsetjenestene, mens kostnader tilknyttet til fastlegeordningen i 2017 utgjør omtrent 10 milliarder kroner, var kostnadene tilsvarende til spesialisthelsetjenesten 138 milliarder kroner. Og siden 2010 har utgiftene til fastlegeordningen fram til 2018 økt med 3 milliarder, mens utgiftene i spesialisthelsetjenesten økte med 36 milliarder. Så selv en beskjeden omfordeling vil kunne ha svært stor effekt her. Når det nå skal lages en handlingsplan og gode tiltak skal utvikles, så er det viktig at vi hele tiden, som flere andre har vært inne på, først og fremst har innbyggernes behov i fokus. Vi skal ha en god og lett tilgjengelig allmennlegetjeneste, og la meg igjen understreke, spesielt for de som har størst behov. De med dårligst helse og sammensatte helseplager må få bedre hjelp, herunder skrøpelig eldre, ruspasienter, psykisk helse og muskel-skjelettlidelser, kroniske sykdommer og sammensatte lidelser. Stadig flere skal bo og behandles hjemme, og vi må i fellesskap sørge for en bedre samhandling med fastlegen på laget og flere hjembesøk til de som trenger det, der fastlegen har behandlingsansvaret. Og med dette for øye så må vi så se hvordan allmennlegetjenesten, og ikke bare fastlegene, kan styrkes med hensyn til kompetanse, utdanning, rekruttering og samhandling med pasienter, pårørende og relevante tjenester uavhengig av forvaltningsnivå. Og så ser jeg også frem til at vi da med dette utgangspunktet og dette kunnskapsgrunnlaget har et godt utgangspunkt for å ta fatt på den oppgaven. Takk.
Og takk til deg, og nå kan jeg opplyse til alle som sitter og tenker på hvor er nå denne rapporten, eller disse rapportene. De har fått bekreftet at de er lagt ut på Helse- og omsorgsdepartementets hjemmeside, så der kan dere gå inn og lese dem. Så det skulle være klart og avklart. Flere har vært inne på at dette gjelder tilbudet til pasientene, og at det må huskes ved enhver anledning. Vi har derfor invitert to av pasientforeningens representanter. Den første av dem, generalsekretær i Norsk pasientforening, Tove Hanke Olsen, til å gi sin kommentar. Tusen takk. Gratulerer med godt utført arbeid. Norsk pasientforening som driver kontoret for pasienthjelp, det er vår hovedoppgave. Mange kjenner oss ikke, så jeg føler ofte et behov for å fortelle hva vi faktisk gjør, i motsetning til ombudene som alle kjenner. Og vi har lenge ønsket på basis av alle de henvendelsene vi får, de erfaringene vi gjør gjennom pasienter som tar kontakt med erfaringer med fastlegens virksomhet. Så har vi ønsket lenge velkommen en evaluering. Og vi er glad for at man har sett behov for dette. Som en pasientforening, så mener vi nok at tilnærmingen til denne evalueringen bærer noe preg av å være et innlegg i debatten om arbeidsforhold for fastlegene, og at den kanskje etter vårt syn burde tatt utgangspunkt i et bredere perspektiv, og i større grad vært innrettet på hva som bør gjøres annerledes for å utvikle en god allmennhelsetjeneste til befolkningen, til brukerne av tjenesten i fremtiden. Fastlegeordningen er selvsagt, som det har vært sagt her mange ganger, en sentral og viktig del av kommunal helsetjeneste og beskrives ofte som en bærebjelke i tjenesten. Og selvsagt så skal fastlegene ha gode arbeidsvilkår og et håndterbart arbeidspress, som det ble nevnt her. Men jeg tenker at vi også må se på det som fungerer godt og det som ikke fungerer så godt i dagens tjeneste. Det er viktig å se på innholdet i tjenestene. Det er viktig ikke minst å se på organiseringen. Er fastlegeordningen slik den er innrettet i dag, med sin mange steder nokså ensidige konsultative praksis, den som aller best ivaretar behovene til de som flere har snakket om her? Multisyke eldre, kronikere med sammensatte behov, psykiske lidelser, personer med rusproblemer, og som utgjør som kjent en stor del av pasientgrunnlaget, og som kommunen etter hvert har fått et betydelig større ansvar for. Vi tror ikke det. Vi mener den bør suppleres med samarbeidsformer som kanskje bedre ivaretar noen av de sammensatte behovene til disse gruppene, og en mer helhetlig tilnærming gjennom tverrfaglig samarbeid og med teamorienterte modeller. Vi tenker også at fastlegene, slik det har vært tatt ord for her, bør være en integrert del av helsetjenesten i kommunen og delta i de samfunnsmessige oppgavene ut fra hva kommunen har et overordnet ansvar for og ser som viktig. Så viser jo evalueringen da at både fastleger og kommuner ønsker et tettere og bedre samarbeid, og da må vi se på hva skal dette konkret innebære. Og jeg tenker at vi må være åpne for nye løsninger, og vi må lære av andres erfaringer der hvor disse er gode erfaringer. Hva har for eksempel vist seg å være vellykket i land det er naturlig å sammenligne seg med? Oppgaver kan deles på en ny måte, men mange er redde for at det går ut over kvalitet og pasientsikkerhet. Men det er ikke vanntette skott mellom fagområder, og legene skal fortsatt ha ansvaret for diagnostikk og behandling. Men andre yrkesgrupper, som for eksempel godt kvalifiserte sykepleiere, kan, slik du skrev Anna Hafstad i Siste Dagens Medisin, faktisk kunne være en del av løsningen og ikke et problem. Og det er vel egentlig det viktigste budskapet her for oss som da har vært med i den gruppa som evaluerer ordningen og ikke en del av pasientundersøkelsen. Takk. Da skal vi også gi ordet til den andre pasientorganisasjonen som er invitert med sin stemme, Lilian Elvestad. Vær så god, fra Funksjonshemmedes Fellesorganisasjon. Takk for det, da var jeg på. Spennende dag, spennende lesning. Funksjonshemmedes Fellesorganisasjon er jo de som representerer storbrukerne av helsetjenestene. Vi har 84 medlemsorganisasjoner, og der er kronikerne en stor, stor gruppe. Som har vært sagt mange ganger i dag, fastlegen er viktig. Fastlegen er selve navet i pasientens helsetjeneste.
Og den dagen vi har behov for helsehjelp, så er vi helt avhengige av å ha en fastlege. For å få stilt diagnosen, for å få tilgang på behandling og få på den videre vei til spesialister. Og fastlegen er bindeleddet mellom de kommunale helse- og omsorgstjenestene, NAV, arbeidsgiver og skole. Som jeg sa, FFO representerer på mange måter storforbrukerne. Og for oss så er det selvsagt helt avgjørende å ha en god fastlege som har tid, som har kunnskap, som har god kommunikasjon med resten av helsekjeden, mot NAV og mot arbeidsgiver og skole når det er nødvendig. Og når vi nå konstaterer at legene rømmer fra rollen og rekrutteringen svikter, så er det selvsagt for oss veldig alvorlig. Og jeg tror på mange sett og vis at legene så langt har tatt bufferen, for pasienten har ikke merket det presset i like stor grad, men det begynner å piple inn hos oss også. Men for å finne gode løsninger, og for å sikre at legene ønsker å være fastleger, så er det viktig å ha en felles virkelighetsbeskrivelse og en felles oppfatning av hva som kan være årsaken til den utviklingen vi har sett de siste årene. Da kan vi kanskje finne fram løsninger som kan gi oss de beste fastlegene. Og nettopp derfor så er denne rapporten veldig viktig. Som Marit Hermansen sa i Dagens Medisin, kart og terreng må stemme overens. Først da kan løsningene bli gode. Jeg skal si det at FFO har ikke deltatt i arbeidet med denne rapporten, og jeg har ikke sett den før nå. Men vi har, som de fleste andre i denne debatten, gjort våre tanker om hva som kan være utfordringsbildet, og vi har hørt hva våre pasientforeninger formidler til oss. Pasientene har behov for en god, fast lege. En som trives i jobben, har overskudd til å kommunisere godt, og hjelpe pasientene til å finne den rette behandlingen, tilgang til spesialistene eller tilgang til nødvendige pleie- og omsorgstjenester. Og dette forutsetter en lege som trives i jobben, som har tid til å gjøre jobben, og har mulighetene til å holde seg faglig oppdatert, og har en god kobling til alle de som man skal samarbeide med. Kort sagt, faktorer som egentlig er ganske allmenngyldige for oss alle, uansett yrke eller profesjon. Og dagens fastlegeordning ser jo nå ikke ut til å evne å skape dette. Og hvorfor ikke det? Vår påstand, og den har vel for så vidt vært illustrert i dag, er kanskje at dagens fastlegeordning er organisert sånn at den fungerer best for den friskeste delen av befolkningen. Listelengden, oppgavemengden og tid til pasient tilser at det å håndtere pasienter med langvarige, sammensatte og uavklarte tilstander, det setter legen på prøve. Med mange listepasienter, og ikke minst sånne som oss, så kan det bli vanskelig. Kanskje umulig å strekke til. Oppgavemengden blir rett og slett for stor og for omfattende, og alle de andre mindre meningsfylte portvaktoppgavene som kanskje blir pålagt, demper jo heller ikke dette trykket. Noen tid til å oppsøkende virksomhet overfor pasienter som kanskje ikke selv kan eller evner å oppsøke fastlegekontoret, blir i hvert fall liten tid til. Og spørsmålet blir jo da, hvor kan man søke avlastning? Og hvor finner man kolleger man kan dele oppgavemengden på? Vi snakker jo ofte om et lite privat legekontor, der listelengden kanskje er det som avgjør lønna. Vår oppfatning er at fastlegens tilknytning til kommunene er altfor svak. Kommunene må ta et helt annet ansvar for fastlegen og allmennlegetjenesten enn det vi ser i dag. Vi tror at vi må tørre å utfordre legenes tilknytningsformer, og vi må tenke nytt på oppgavefordelingen. Skal fastlegen faktisk ha alle disse portvaktsoppgavene? Kan den varetas av andre? Ja, til og med kan det hende at oppgaven kan gi til andre profesjoner. Helt avslutningsvis, så vil jeg bare minne om at for pasienten så er det bare én ting som er viktig. Og det er å ha tilgang til en fast lege som kjenner det. Pasienten har ikke noe imot å bruke annet helsepersonell når det er forsvarlig og når det er riktig. Det viktigste er å møte helsepersonell som har tid til deg og kompetanse til å følge deg opp på en god måte. Og vi tror at hvis dette blir en realitet, med sammen med gode, trygge, forutsigbare arbeidsforhold, så kommer den legen også til å trives i den rollen. Takk for meg.
Takk skal du ha, og så går siste ordet i kommentarspalten. Den går til pasient- og brukerombudet i Oslo Akershus, Anne-Lise Kristensen. Tusen takk. Først og fremst så har jeg lyst til å si takk til Helsedirektoratet og takk til EU for at vi fikk lov å være med i referansegruppa i dette viktige arbeidet. Det har vært spennende og lærerikt, og det har vært godt å få gi innspill fra de 2000 sakene vi har i året fra pasienter som har synspunkter på fastlegeordningen. Vi har ikke mottatt tilsvarende fra Folkehelseinstituttet som har sett på brukererfaringene, og det har kanskje overrasket oss litt. Det har jeg lyst til å si i denne sammenhengen også. Og så skulle jeg gjerne ha sett rapporten, for da kunne vi uttalt oss på bakgrunn av den. Så når jeg uttaler meg i dag, så uttaler jeg meg på bakgrunn av de erfaringene vi har fra pasientene, og så uttaler jeg meg litt på bakgrunn av det arbeidet jeg har fått lov å delta i referansegruppa. Og jeg må si at det er veldig mye kjent som kommer fram, og det synes jeg både de to foranværende som taler på vegne av pasientene har sagt mye om også. Dette er ikke noe nytt i de sakene vi får fra hele, det er ikke bare Oslo Akershus, men i hele Norges land, disse 2000 sakene, så er det tilgjengelighet, har vært et problem i mange år. Dette er ikke nytt, men pasientene er veldig tålmodige. Så jeg tror at det er større grunn til å tro at de ansatte klager enn pasientene med så sterk stemme som det vi hører nå. Det er viktig å understreke. De klager på at det tar lang tid å få time, at de må vente lenge ved oppmøte, at de sitter ofte en time på legekontoret og venter. De klager på telefontilgjengeligheten. De klager på kort tid hos legen. De klager på at de bare får lov å ta opp én ting per konsultasjon. Ikke spesielt bra for de som har sammensatte lidelser. Ikke spesielt bra for en ordning som tenker helhet. De klager på at fastlegen ikke er tilstrekkelig ute. Noen har vanskelig for å komme til fastlegekontoret. De trenger fastlegen hjem. Noen sitter i tunge ansvarsgrupper hvor fastlegen er helt avgjørende for at de skal få et godt helhetlig tilbud. Det er vanskelig for fastlegen å komme fra i kontortiden og komme på ansvarsgruppemøter. De klager på personvern. Det handler om utformingen av kontoret. De snakker om helsesekretærer som kommuniserer personsensitive data ut i venterommet. De klager over vikarstafetter. De klager over ikke bare pasienter som ikke får tolk, men de klager over at vi ansetter stadig flere leger som snakker så dårlig norsk, at vi av den grunn burde ha tolk i samtalen med pasienten. De klager over fastleger som ikke kan pasient- og brukerrettighetsloven, i hvert fall ikke bruker den aktivt i møte med pasientene sine. De klager over leger som ikke forteller at når jeg har sendt en henvisning til sykehuset, da skal du få en tilbakemelding innen 10 dager på at den er vurdert. Mange forsinkede tilbakemeldinger kunne vært unngått hvis pasientene hadde fått den informasjonen om hvilke rettigheter de faktisk har i dag. Disse erfaringene har vi gjort oss gjennom mange år, og vi har meldt det tilbake i mange årsmeldinger, og vi har etterlyst en evaluering lenge før denne kom. Jeg tenker at man har kommet for sent på banen i forhold til å bøte på de utfordringene som fastlegeordningen har hatt. I møte med både fastlegen og kommunene, så hører jeg mye av det samme som vi har sett i referansegruppa. Vi etterlyser en sterkere stilling fra kommunene. Vi etterlyser kommunene som er proaktive, som ønsker å utnytte avtalemuligheten med fastlegene, som vil sikre seg at fastlegeforskriften følges opp. Stortinget har gitt pasientene rettigheter i forhold til når de skal få time og en god del andre ting, og det virker ikke som kommunene er veldig interessert i å følge opp fastlegene sine i forhold til om de følger opp den forskriften. Vi etterlyser i forhold til kvalitet. Mange fastlegekontor har én lege på kontoret, eller få leger. Det er ikke enkelt å drive kvalitetsarbeid med seg selv når du skal bruke all den tiden du kan på pasientene dine. Vi har møtt mange forskjellige krav til betalingsløsninger. Jeg skal ikke gå inn på det. Jeg skjønner at jeg bruker for mye tid her, men jeg skal bare ha lyst til å komme inn for en liten landing. Vi er opptatt av oppfølgingen av de aller sykeste, men jeg er veldig opptatt av det som Marit Hermansen har sagt. La doktoren være doktor. Jeg heier veldig på at vi skal se på andre løsninger for fastlegekontoret, hvor vi trekker inn andre yrkesgrupper, slik at man skal bruke den kompetansen som er best egnet for arbeidsoppgaven. Og jeg tror at større fastlegekontor ville hatt stor glede av en administrerende direktør, som kunne ta tak i organiseringen av kontoret, og som kunne holde tak i kvalitetsarbeidet, og sørge for mye smidigere løsninger enn det vi har i dag. Og så tror jeg det er helt nødvendig med innovasjon i arbeidsmetodene. Vi kan ikke ha den samhandlingen mellom fastlegen og spesialisthelsetjenesten som vi har i dag, som skjer med henvisning. Vi må være mye flinkere til å ringe og snakke sammen, og så må de være flinkere til å samarbeide med hjemmetjenesten, slik at pasienten kan fortsette å være hjemme, og hjemmetjenesten og fastlegen kan kommunisere via Skype eller på andre måter.
så må vi huske at det er en variert pasientgruppe, så må dere vite at selv om vi er betalt for å ta opp alt som er feil, så heier vi intenst på fastlegeordningen, og pasientombudet i Norge bidrar så gjerne i fortsatt utvikling av den ordningen. Takk skal du ha. Takk til alle innledere som dere som presenterte. Takk til alle statsrådene og andre som har kommentert. Da er for så vidt denne hendelsen over, men vi åpner for noen få spørsmål fra media, hvis det skulle være behov for det. Og ellers så er anledning til å avtale en-til-en intervju med presseansvarlig, eller kommunikasjonsansvarlig, mener jeg, fra henholdsvis direktoratet og departementet. Men er det noen som har fra media som har spørsmål til dette, eller så må de andre gå hjem og få lese i fred og ro for å kunne få stetta sitt tarv, som det heter. Ja, et spørsmål der. Mikrofonen er der. Hans Andersen fra HealthTalk. Det er jo mange ting som har blitt påpekt som problemer her, men en av løsningene som ikke har vært diskutert, det er det tjenester som nå dukker opp, de digitale nye tjenester som kommer, som kanskje kan være med på å avlaste fastlegen der ute. Jeg tenker på Kry, Eir, hjemmelegene og de type tingene. Altså den moderne måten å drive helsetjeneste på. Hvor blir den diskusjonen av? Jeg vet ikke om det er noen som ønsker å svare. Det ønsker statsråd. Ja, det er en tjeneste som dukker opp og som er fullt ut mulig å tilby norske pasienter, men det er jo ikke svaret på de utfordringene som vi har med fastlegeordningen, for de som jeg opplever det er bred enighet om på alle som har hatt ordet her, at gull i fastlegeordningen, det er kontinuiteten og kjennskapen til pasienten over tid, men det er jo stort sett modeller som bygger ikke på det. Og dermed så har i hvert fall mitt svar vært at jeg ønsker digitale fastleger, ikke engangsleger som er digitale. Og så vil dette være et tilbud som er et supplement for de som vil ønske å velge det, men det er ikke svar på utfordringen i å ta vare på en fastlegeordning der kontinuiteten er selve det bærende elementet. Det kan være mulig med et annet spørsmål. Hvis ikke, så ber jeg dere som bare har vært her, som ikke er fra media, gå rolig ut.